Velkommen til mandag og luke nummer 4 i kalenderen vår. Yes. Skal vi bare hive oss rett i gang med denne? Hive oss i gang med en chili klaus først. Ja, ja, ja. Nå vet jeg at jeg har glemt å se hvor luke nummer 4 var henne. Men jeg fant en relativt rart for at jeg har sånn ørneøya. Eagle vision. Du får ikke lov til å se hva som er oppe her. Slutt å sette og snike seg. Nei. Og hjelpes med spicy noir. Jeg nekter, for jeg er veldig sikker på at det er et fransk ord. Og det er sweet licorice. Wind Force 4. Så 4. Og hva det er for noe, vet du? Åja, det er så... De er lett. Svart lakris, stod det. Ja, jeg vet det. Jeg vet ikke, det er bare past. Jeg er klart faktisk aldri ikke å komme til ut på at jeg får svart lakris. Når du nå sier det, så stod det kanskje der, ja. Det er egentlig ganske greit å bare gjøre sånn, spesielt når du tar tak her og sånn, og så har vi hver sine små betta og sett og morfølge i oss. De ser små og svarte rar ut. Ja, og nå vet vi fra i fjor at disse herrene er en delikatesse. Absolutt ikke Anne sin favoritt, men jeg synes de er god. Pandalakris? Jo da, det går greit også, så har du en gaffel å ete med. I minne om pandalakris, bare med et lite stekk. Hva du? Prat litt. Altså, jeg har satt og tenkt på det. Altså, det lakris, det er ikke min favoritt. Du kan egentlig bare få den siste. Ok, jeg kan godt ta den. Enkelte typer lakris, altså toffelakris, jordbærlakris, fruktlakris, sånne ting går helt fint. Men akkurat søplakris type panda, det er bare ikke min ting. Styrkemessig sett, så synes jeg disse, det var, jeg kjente ikke noe av spice i det hele tatt i de. Det er pandalakris med et hint av noe annet. Jeg synes det er akkurat det samme som, men det er... Kanskje det er litt variasjon fra bette til bette da. Ja. At det går godt i å få blenda det inn. Så, men vi skal ta og legge en kutt, og så skal vi åpne luke nummer 4 på den juleninja-kalenderen vår, for den gleder vi oss til. Etter pittelite grann resetting til bordet, opprødding og ikke minst fjerning av plastikk, som kanskje er akkurat det samme. Yep, så det er klart luke 4 som jeg faktisk har glemt fram. Ja, ja, ja. Altså, jeg bruker jo vanligvis å gjøre det, og jeg glemte helt av. Vi kan se hvor luke 5 er, så må vi be å huske det til i morgen, og det kan være akkurat det samme. Glemte. Ja, ja. Klippe. Den er rød. Ja, rød, ja. Skal vi se hva rød er for noe? Rød er ganske høyt opp på skala. Ja, jeg ser det. Vanskelig står det her. Ja, det sier du. Jeg er begynt med en rosa. Ja, hvor gjorde du det? Rosa er oppe rød. Luke 4. Jep, jeg er spent. Jeg er veldig spent. Jeg kan bare tenke meg til at jeg er med. Jørn, ta en spiseskje med ketchup og spis den. Håper det smaker. Nei. Jo, ja. Spiseskje med ketchup. Jeg skal, hvor det står i spiseskje igjen? Spiseskje. Nei, ja. Nei, ta en helsikes også. Jeg tenker kanskje jeg går smukkel munnen på en teskje i det minste. Med ketchup. Å, oh, Gud. Jeg vet ikke om vi har kommet igjennom det, men... Vi legger inn en kunstnerisk pause. Så vi får hente av ketchup. Og så går jeg og henter en sleiv med ketchup. Nei, nei, vi legger i hvert fall inn en kutt, og så kakker vi på den, ja. Vi har kommet tilbake etter et klepp. Anne har vært hentet her, som kanskje nå er sjukt bak knotten til ratet, for det er helst ikke spiser seg med ketchup. Ja, fullt en godt opp. Ketchup, jeg liker ketchup vanligvis, men dog på mat. Jeg er sånn, hvis jeg får det på fingeren sånn, så klarer jeg ikke å sutte av. Jeg må liksom skrate på fatet for at det er kun ketchup. Så jeg vet, svarten også. Vent litt! Jeg har de her to lakrisbettene fra forrige kalender stående her, for det at... Så har du premie fra denne kalenderen. Ja. Det var vanskelig på den skalaen her. Ja. Dere har hatt veldig rett i akkurat det da. Ja, ja, den er nest øverst på vanskelighetsgraden her. Så er det noe vits å sette utsatte hele, ikke bare å gi vin på. Du hjelper for, skal du ha halvparten? Du er jo glad i ketchup, er du ikke det? Nei. Men du kan jo være det. Men du, får du ikke prokrastinere her? Jeg tror ikke jeg får hele skjea i kjeften. Ja. Du har ikke kjeften å smare og spreng. Nei. Slå den opp ned og rapsle. Å Gud, bedre vet ikke om jeg får i meg der.
Dette ser jeg faktisk holdt veldig mål på. Kom igjen. Nei. Må du slutte å gjøre oss. Bare hive inn på. Klar fat. Njom, njom. Sjokka med flyet. Jeg prøver å lukke deg og skal tenke på England. Jeg har rett og slett, det er tomt fat. Å, herre mann, hvor er det her? Der er det. Nei, du, ja, ser du, han er ivrig. Han skal hjelpe meg. Hvor ser du jager på? Gud, hvis ni er en pus. Litt snill. Så hører han alt der. Å, herre. Kom igjen. Altså, du har et birdseye. Du har et Carolina. Du kan et hele skjea når du først skal. Altså, du kan jo slekke av i det minste. Å, fy flotte! Å, fy flotte! Den er så ren som den noensinne kommer til å bli. Å, Gud, hjelp av deg. Å. Nå, nå. Ikke så ferdig med litt ketchup. Nei. Den er faktisk ganske. Åh, Skal vi se på dagens premie? Jep. Ja, det er jo din favoritt. Mørke og sjokoladetoffel. Flott greier, den går med i dragsuget. Takk for utfordringen, det var faktisk en veldig stor utfordring. Det er første gangen med livet, jeg heter skjeve ketchup. Ja. Har du gjort det? Ikke helt skjev. Ja, nei. Men når han rester ut av ketchupflasken før han bruker den, så går han over vasken med seg hjert. Bra, takk og lov. Ja. Det begynner å dempe seg. Begynner å gå over. Ja, det der var mye verre enn 15 på denne greien. Nei, da. Å, jo. Ja. Og det var 12. Jeg tar på 15, altså dødningen høy. Ja. Jeg har kanskje over 15. Mm. Ja, det er jeg klarer å få det ut da. Jeg tar den. Sånn. Vi skal ta... Vi skal ta rødde opp her. Og så kakker vi på den igjen med neste prosjekt. Så Frans ikke jeg går veldig opp med den. Kanskje prosjektet er i mellomtiden. Vi ses. Klokka er blitt 14.32, yes. Og jeg har så langt overlevd den ketchup-greien. Men nå er det neppe. Det har gått noen sånne gråsninger i ettertid, som andre kan testamentere til. Jeg satt og humret for meg selv. Ja, du gjorde det, ja. Ja. Forhåpentligvis er det din tur neste gang. Ja. Jeg vet ikke hva de har funnet på. Nei, ikke heller. Men det skal bli spennende å se. Ja. I hvert fall, vi er på tur ut med bilen som vi ser, for at vi må en snart tur til... Ja, ja, det er selvsagt. Det snyer. Ja, jeg vet, snyer det. Altså, det slår ikke feil. Nei, vi skal ikke klage. Uansett hvordan vi er det, så klager vi, så det kan egentlig være akkurat det samme. Ja. Men vi skal en snart tur til Oppøy på å preste og sende og hente post. Ja, må få av gårde en pakke. Vesten er ferdig og pakket og skal sendes til England. Yes. Så, og når det er allsestyrt, så må vi en tur inn i butikken. Yes. Så jeg lurer på om vi bare fraser oss i gang med det. Ja, ja, etter fantastisk kameravøya her. Fraser oss i gang med det, og så kakker vi på den igjen når vi har begynt å få litt mer overblikk over situasjonens totale tanke. Er det noe i den retningen? Jeg vet ikke. Nei, etter hvert. Etter hvert, men vi overlever denne veien. Etter en relativt strapasiøs tur innover veiene med veldig mye is og en hel del snø og sånt, så tenkte vi å ta oss en tur innom Oden. Vi ser også i bakgrunnen her, og han helt sikkert vet litt. Ja, ja. Anne har vi sett hennes her, og vi glemte selvsagt kamera i bilen, og vi gidder jo selvsagt heller ikke å gå ut etter det, så vi filmer den i en iPhone. Om vi kan bruke det eller ikke, det vet vi ikke, men det finner vi ut av. I hvert fall, vi skulle bare se at vi bare er en snart tur innom her, og at vi må en snart tur innom butikken. Det sa vi kanskje på tur innover. Men vi kan ikke ha på den igjen når vi er kommet så langt. Klokka har akkurat bekket til 17.00. Yes! Altså, den er så nøyaktig på 17.00 at det er helt vanvettig. Nei, nei. Jeg tror jeg klarte å dempe lyset litt grann her. Nei, det må du ikke gjøre. Nei. For nå skal vi ut i vintermorten da. Nei, bilen demper lyset for oss. Nei, frontruta. Nei, teknisk sett en stage som går imellom ruta og døra. Det er veldig viktig å få med oss sånne detaljer. I hvert fall, vi har vært innom butikken, vi er ferdige på Oppøy nå. Men i hvert fall, vi skal kjøre ut av Oppøy sine veilys, og så skal vi frese innom til Skutvik, og så tror jeg vi kakker på den igjen der. Eller hva du tror, for vi har en tett pakke agenda i form av at vi må gjøre et middag når vi kommer inn. Uff, ja. Ja. Vi får slage den. Ikke minst det. Vi kakker på den igjen.
Klokka er bidde 18.01. Vi er kommet oss tilbake fra store, svære Opei. Yes. Og i tung snø og relativt dårlig utsikt, så vi, ser vi nå kommet oss til den tradisjonsrike turen der jeg prøver å komme frem til. Ja. Og her står du. Her står det. Og lager en av Norges største delikatesser. Lager noe som prøver å etterligne mat. Og vi kan si så mye at det ikke er medisterkake, for vi har ikke helt kommet frem på forskjellen på medisterkake og kjøttkake. Kjøttkake lager med... Det er også storfø, medister og lager med svin. That's it, det er en av oss forskjellen. Tror du det? Vi skal kjøpe en pakke og smake på. Hvor skal vi ikke gå og skaffe til det der? Ja da. Ostegrill. Ostegrill, ja. For å komme oss tilbake til dagens... dagens middag, ostegrill. Yes, 6 stykker delt på 2 vil si vi har 4 hver. Nei. Nei, jeg tror det er på tide å sende Jørn tilbake på barneskolen. Egentlig så hadde det vært litt artig. Nei. Nei, ikke artig i den fra, men det har sikkert vært greit med et sånt oppfriskningskurs av og til. I hvert fall så skal jeg ta og steke pølse. Det skal vi gjøre. Og så skal jeg ta og legge en kutt, og så skal vi ta hopp oss til middagsbordet, og så kakker vi på den igjen når vi kommer oss dit. Vi er så. Klokka er bidde 18.21. Maten er kommet på bordet, og ikke minst sender jeg på ketchup. Men i dette tilfellet så tror jeg jeg skal klare å få gi meg ketchupen. Og når jeg tenker meg, så bruker jeg fantastisk lite ketchup på pølsen i forhold til sennep. For at jeg foretrekker det. Jeg er ikke så veldig glad i den ketchupen. Etter i dag tror jeg kanskje at jeg har fått et helt nytt forhold til ketchup. Spesielt ketchup med sukker. Ja, det har jeg aldri menneskene forskjell på. Den er syrligere. Ja, det er mulig. Jeg har ikke totanalysert det. I hvert fall, vi skal se episode 1 av sesong 1 på Smallville, som vi var hentet i går. Så hvis du misset den vloggen, så må du bare gå tilbake igjen og se. Teknisk sett kan vi vente denne vloggen er ferdig, så kan vi trykke på en sånn ting som kommer opp en eller annen plass her. I hvert fall, se der, og så kakker vi på den igjen bort på der. Klokka er bidde 23.32. Vi er kommet oss til testbordet etter et par episoder for mye med Smallville. Ja. Vi kan også se at det andre nå er moteriktig ankledd. Yes, jeg har fått med en blenkende regn. Yep. Som sier ho, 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 eller noe sånt. Egentlig så skulle vi ha brukt de herene ute. Ja. Men vi er trygge med å gå fra huset til bilen uansett, så det kan være det samme. Altså, de er faktisk overraskende varme og tatt i hand. Hvis noen skulle også kjøpt på Spar ja. På shoppingcentret. Til 149 kroner. Ja, jeg synes det var verdt det for blenkende huet. Blenkende huet, og de er stikkende varme. Ja. Enda har jeg brettet mye opp her og alt sånt. Jeg må jo være dusk på det, for hvorfor ikke? Ja. I hvert fall, vi setter her for at vi skal teste noe ifra i fjor. Ja. Faktisk, den holder på å gå ut av dato, og vi trenger å få det testet. Og i den forbindelse tror jeg rett og slett jeg bare tar og knipser på et større bilde, og da ser vi at det er... Apotekernes julmust, som etter sigende er en elsket klassiker siden 1910. 1910, til og med. Yes. Yep. Så det ser jo litt. Jeg må låte den. Ja. Det må du. I følge vedkommende som ga den til oss, så hadde den en uheldige odør av gammel rødvin og mugla panterom. Jeg er ikke helt sikker på at jeg er enig i akkurat det. Jeg skal noe lukte nå for å være sikker. Vi vet jo ikke nå når den har stått et år og gjerne i kjøleskap. Jeg vil tippe at det er akkurat det samme. Jeg synes den lukter like den. Ja da. Så, men vi kan si at det er en stor takk da, til matboksen. Med liten M som visst på skjermen her nå. Matboksen understrek. Matboksen understrek tillegg, ja. Med liten M. Og vi setter kjempestor pris på det. Den har stått og muglet i kjøleskapet nå. For det er ikke det andre sitt prosjekt her. Vi vet ikke hvorfor hun har latt den stå der og mugle, men i hånden. Den ble avglemt, og så fant vi den i høsten og rådde i kjøleskapet, og så det. Altså, det her, det går ikke ut av dato før mett ut i desember, så jeg... Det passer egentlig ganske bra. Vi tenkte at vi skulle skynde seg på den jobbtroken nå. Lukta er ikke noe særlig. Nei, det er ikke det. Det ser ut som cola, absolutt. Det er ikke cola. Nei, det er absolutt alt annet enn cola. Jeg har hittende bride, du. Den er ikke så ille. Jeg husker ikke hva svarte da vi ga den til rating i fjor, men jeg mener vi ratet den ikke så ille heller. Den var sånn høvelig oppi der. Muligens ikke, jeg er ikke sikker. Den er ikke noe særlig. Altså, det er sånn klassisk eksempel på hvorfor vi nordmenn sier at svenskene er galt. Svenskene er tullet. Jeg tror jeg har gått inn i Volvo. Dette er den mest solgte julebrusen i Sverige. Dette er det svenskene forbinder med jul. Jo, men altså, helt langt skal det... Rødbrus og champagne. Ja, rødbrus selges hele året, så kanskje vi er så vant med det. Nei, rødbrus med nissa på.
Ja, så logoen og forandret seg, men den gjorde det sånn. Nei, smaker noe litt annerledes. Ja, det gjør vi ikke langt å gjøre. Den smaker litt kulsureholdig, lett gløgg-aktig. Ja, kald, vanlig gløgg, kanskje. Veldig, veldig utvattnet mugla-glogg. Ja. Men hvis vi skal hive oss på et rating fra 0 til 10 da, for din del, så vil den herren få så mye som. Den får en igjen her. Ja. Den er mer julåte enn champagnebrusen. Den skal ha da. Den er ikke udrekkelig. Er den god? Nei. Er det noe tøstedrikke? Nei. Men den er balansert, altså den har en grei fruktsmak, den er litt for krydret, kulsyremessig relativt perfekt. For min del så har den alt for lite kulsyre, men, og kulsyre som er i den er for, for små bobler i. Men det kan si det være for at den går ut av datum. Jo da, jeg holder en liten reservasjon på akkurat det. Jeg mener i fjor at den var helt grei på kulsyre, den boksen vi hadde. Jeg husker ikke. Det er for lenge siden. Hvis jeg klarer å huske tilbake til gårdagen, så skal jeg være fornøyd. Men, altså, er det jul på en boks? Nei. Nei. Ikke for oss. Ikke for oss nordmenn. Ratingen din, ja. Hva er du en der? Da tror jeg faktisk talt at min får på den samme skalaen fra 0 til 10, så får den også en en der. Ha. Det er ikke noe mer. Nei. Det er ikke noe vi har kjørt til Sverige en særen for å få det kjøpt. Nei. Akkurat. Jeg tror vi heller tar og kjøper Red Bull da. Ja. Men vi har nå testet den. Vi har testet den, og vi vet nå at den er drekkende så et år etterpå. Men da til nød. La oss den bare la være. Altså, hvis det er noen som i Sverige trenger dere ikke å handle store kvantum av dette til oss. Nei, det går helt bra uten. Nå skal det jo ses at den skalaen vår er litt varierende, så drekkeskala og matskalaen, vi har gitt en på ting som smaker langt verre enn dette. Ja. Så det er litt rannet mikst der, jeg vet ikke hvordan. For å se det samme på en vanlig brusskala, så får den jo også bare en. Ja, jeg får en enere på ganske skala. Ja. I hvert fall, vi skal ta glugg i oss til herren, og så skal vi komme oss i seng, og så kakker vi på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.